God morgen, da er det dag 3 i Travel Life. Så, klokka er nå 04.17. Jeg har sovet så dårlig, dere aner ikke hvor dårlig jeg har sovet. Det er helt elendig. Så, nå har jeg kommet ut av dusjen, tatt meg skjorta i hvert fall. Jeg har ikke på meg noe under der. Jeg har på meg bokser og sokker, men jeg har ikke tatt meg buksa enda. Nettopp fått meg skjorta, den er jo ikke ordentlig knept opp engang. Nå skal jeg bare hive på meg klærne. Om 13 minutter så står taxien utenfor og venter på meg, siden den er bestilt til å være der utenfor klokka 04.30. Jeg er så trøtt at jeg så vidt klarer å prate. Og så klarer jeg ikke å kneppe igjen den her med en hånd. Det var litt sånn amatør. Men uansett, det er dag 3, vi skal til Paris. Vi skal spille Assassin's Creed, vi skal kose oss med det. Og så blir det hjem tilbake til Norge igjen, før vi drar til LA neste uke. Så det er i hvert fall planen nå. Nå skal jeg ta og rydde alt det her på 10 minutter, og så løper ned. Så sjekk ut og alt mulig rart, og så blir det ture til Paris. Men vi ses på veien, alright. Da har jeg i hvert fall kommet meg trygt til flyplassen her på Heathrow. Her på Terminal 5. Som det heter, det er 5 terminaler, tror jeg. Det er en sinnssykt svær flyplass. Så det jeg tenker å gjøre nå er å finne fram til dit jeg skal. Jeg skal på British Airways. Så jeg får ta og sjekke inn, legge inn sekken og så videre, så får vi se hvor mye filming det blir. Jeg synes det er så ubehagelig å filme når det er sånn 1000 folk som står og ser på, men det skjønner dere sikkert. Men uansett, jeg får ta og løpe av gårde, jeg har litt dårlig tid. Da er klokka så mye som 5 på 6, flyet mitt går om 1 time og 25 minutter, men gaten har ikke vist seg enda. Den kommer først klokka 06.20, men jeg tror jeg er nødt til å ta toget til gaten min. Det er grisesvær flyplass. Så nå driver jeg for meg noe frukt. Jeg har kjøpt noe frukt her sånn, som jeg skal spise sammen med litt vann, og sitter og nyter flyplassen her. Mens jeg driver og sender snaps av hva jeg driver med. Litt random snaps fra butikker, og litt kamerautstyr som jeg fant i en butikk, som jeg drev og snappet rundt. Ganske dyrt kamerautstyr. Jeg fant kamerautstyr til 200 000 i en butikk her. Men ja, det er way too expensive. Uansett, jeg skal få meg enda litt mer mat enn det her. Jeg skjønner at det her er ikke nok. Og så er jeg nødt til å finne fram til gaten min etter hvert. Da har jeg landet i Paris, og sitter her og venter da på Ubisoft-kontakten min. Jeg satt meg på Starbucks bare for å få i meg litt kaffe. Jeg er veldig trøtt. Så det er status nå. Vi skal snart, eller med en gang jeg møter Ubisoft-kontakten min, så skal vi ta taxi inn til Paris, tror jeg. Jeg har fått informasjon om hvor vi skal og så videre, men ja, jeg er med han uansett, og han vet jo hvor vi skal. Så jeg satser litt på det. Jeg har faktisk aldri vært på den terminalen her før, tror jeg. I Paris. Altså flyplassen i Paris, så er det 5 forskjellige terminaler. Alle er like store, og det er helt kaos. Så, men det er god stemning, så jeg skal ta og slukke i meg den kaffen her, og så tror jeg han Ubisoft-kontakten er her straks, ja. Han skulle være her sånn cirka en time etter meg, nå er klokka 10.20, og jeg landet 10.25, så han er nok rett rundt hjørnet. Da er vi i downtown Paris. Det dere ser i bakgrunnen her, jeg vet ikke om dere ser det så godt, den svære bygningen her sånn, det er den bygningen vi skal være i. Det er faktisk ikke kontoret til Ubisoft. Ubisoft har vært smarte nok en gang. De lurer meg. De har funnet på noe smart nå. Så, mistet stemmen. Litt sliten etter all reisingen. Klokken er nå 11:30. Vi er i downtown Paris. Og inni den kinesiske bygningen der, så skal alt foregå. Det vi gjør nå er at, altså vi er for tidlig ute. Jeg venter å begynne klokken 2. Så det vi prøver på er å se om det er noen der inne nå, sånn at vi kan legge igjen sekker og så videre. Men det her blir sykt spennende. Vi tenkte vi skulle ta og spise noe lunsj nå, og så ses vi nok når eventet begynner. Så i bakgrunnen her ser du LAN-området, hvor vi har spilt den nyeste Assassin's Creed, som kommer ut snart. Dere kan se en video på kanalen min som kommer sånn etter hvert. Jeg vet ikke helt når den kommer, når jeg får lov til å laste den opp. Så da kommer dere til å se en liten snutt fra hvordan det er å spille det spillet her. Så vi har sittet her og spilt veldig mange andre YouTubere fra hele verden, eller Europa. Russiske, italienske, spanske,
franske, engelske og så videre. Jeg var den eneste fra Skandinavia, så super tusen takk, superstor. Tusen takk til Ubisoft som sendte meg hit. Så, dere burde glede dere, så absolutt, og amazing det spillet her. Da jeg tilbake på flyplassen og skal ta flyet til Oslo. Nå begynner jeg virkelig å bli trøtt. Helt ute og kjører nå, helt lost. Jeg har spist litt middag nå, jeg har sagt ta det til Ubisoft-kontakten min, Magnus. Stort takk for at du tar meg med. Det setter jeg utrolig stor pris på. Mange kule opplevelser. Så, nå ser det ut som at jeg skal ta T-banen bort til flyet mitt. Flyplassen her gigantisk, jeg fatter det ikke. Så, det, flyet mitt går klokken 8:30. Så da jeg vel fremme på Gardermoen sånn 10:30-ish, tenker jeg. Og så, det var faktisk veldig, veldig kult, det systemet her. Hjemme rundt 11-tida, og så blir du rett i senga. Nå begynner jeg å bli ganske trøtt. Da jeg hjemme i Oslo, og her har min kjære mor hentet meg. Fantastisk. Du vil se nå. Hei, mamma, jeg filmer. Jeg filmer. Skal vi se. Så, da går turen tilbake til Nittedal. Det blir sinnssykt digg. Og så ses vi når jeg tilbake på rommet mitt. Da det sinnssykt sent, og det virkelig på tide å komme seg til seng. Så jeg håper dere i hvert fall likte denne serien med Travel Life-videoer, både 1, 2 og 3. Nå skal jeg ta og legge meg, sove, og så i morgen så kommer jeg til å begynne å redigere disse videoene. Og få de ut på kanalen, så klart, og så må jeg gjøre meg klar til å dra til LA. Siden jeg drar til LA nå straks, nå til uken, og det blir rett og slett bare amazing. Så, da kommer jeg også til å lage noen videoer. Jeg vet ikke om jeg kommer til å lage videoer fra hver dag, men kanskje en video fra hele graden. Uansett, folkens, legg gjerne igjen en tommel opp, subscribe hvis du ikke har gjort det. Så ses vi igjen i morgen. Stay awesome, og ha det bra.